har jeg særskilt mistenkt som ulike. Det er ikke fra meg. Det er gamle fyr sitt vin og sprit og sånt. Det er litt tendens av vin.
Det er usynte mennesker. Det er en fint plass. Men, hva sier du det? Jeg vet ikke om det er spesielt mange, men... Jeg vet ikke om det er noen biler. Det er ikke så mye. Det er noen biler.
jobba i kirka i Forsund, så hvis det ikke bedre så ligger vegg i vegg. Ja. Ja, ja. Jeg tror skal vi her til høyre. Det er best å kjøre rett frem. Rett frem? Ja, rett frem. Inn til høyre. Ja, inn her. Her? Her inn. Ja, inn der. Ja, unnskyld. Høyre. Bare kjør. Sving høyre. Sving høyre. Nei, rest. Rest fare. Her? Ja. Ok. Nå tar jeg blikk. Ja, jeg mente rett frem på husveien her. Mora mi ble å si høyre, og så sving fare min andre ved, så sa han andre høyre. Jeg var helt sikker på det var feil. Ikke den høyre, men den andre. Så vi skal nå. Inn på grusvei. Der inne. Kjære bil. Han flytter seg. Bare kjør. Kjør inn. Kjør inn? Ok. Ja, han flytter. Han får rykke. Jep. Ja, hvis her går han rykke. Først. Først. Så det er bøyden, da. Han diskuterer ikke mens vi har bøys. Jeg har jo ikke. Sikkert fel, han får ikke å snu, vet du. Kjør bare jo der, jeg. Så er det jo salt. Inn til høyre. Det er bare på kjære. Ja, så vi skal kjøre tilbake rundt klokken 16. Ja, men jag tänker på